La oss snakke om lønnssystemet i Skien. Hver eneste dag så brukes det fantastisk mye tid på lønnsrelatert arbeid ute i norske virksomheter. Sånn trenger det faktisk ikke å være. Ved bruk av nye, intuitive, webbaserte løsninger så kan dette gjøres langt enklere og smidigere enn før. Det er spesielt fem elementer jeg ønsker å trekke frem. Punkt 1. Ved å bruke automatikken som ligger i systemenes DNA, så vil man spare tid og penger. Punkt 2. Ved å gjøre det så øker man nå datakvaliteten fordi man unngår menneskelig rot og feil. Punkt 3. Så vil man øke produktiviteten ved å kunne gjøre en del av disse tjenestene her på farta, som godkjenning av reiseregninger, timeliste og så videre. Punkt 4 så gir det en unik mulighet til å samarbeide med regnskapskontor. Og punkt 5, siden løsningen alltid er oppdatert og på siste versjon, så vil den sørge for at du alltid er i henhold til norske lover og regler. Lykke til!